Ja, es kommt. Oh my God. Harry? Velkommen til Skunt filmanmeldelse. Jeg har vært og sett Kingsman The Golden Circle. Det er da nummer 2 av Kingsman-filmerne. Som i Kingsman den originale, så er det Matthew Vaughn som står bak som regissør. Med seg så har han Taron Egerton som Eggsy, Colin Firth som Harry Hart, Mark Strong som Merlin. Ellers har det også Channing Tatum og Julianne Moore. Filmen handler om at noen prøver å eliminere hele Kingsman-systemet. Og noen må prøve å stoppe dette, og det er selvfølgelig Eggsy og en medsammensvoren. Musikken i denne filmen her ble ganske masete. Veldig mye og veldig episk, og kanskje ikke alltid situasjonen er så veldig episk. I filmen så får du treffe en president som tar avgjørelser litt på samme måte som jeg er overbevist om at Trump gjør. Følg med på det, det er litt spennende. For de som ser traileren på filmen, så lover han veldig hard Amerika-faktor, og veldig mye sånn USA, USA, og Channing Tatum og amerikanske flagg i alle retninger. Filmen fikk litt mindre av det, og det var litt dumt, for det så utrolig gøy ut i traileren, og det var veldig mye mindre av i filmen. Veldig tonet ned. Hvis du er en av de som gikk for å se Channing Tatum i den filmen, han er nesten ikke med, han går bare rundt og kjenner på det. Kingsman begynner å samarbeide med noen som heter Statesman i filmen. Det er på en måte den amerikanske... Ja, amerikanske agenter på en måte. På samme måte som Kingsman er de britiske. Og der ble det veldig mye viskesnakk og veldig lite av det kula som det kunne vært. Selv om jeg likte at begge disse typerne agenter hadde hver sine våpen. Altså, amerikanerne har lasso og britene har selvsagt paraply. De er jo mer dannet. En ting som jeg likte med den originale Kingsman, det er at han var... realistisk på mange måter. Han var litt sånn, litt silly young James Bond. Og det var veldig bra, for det, James Bond har jo blitt noe sånn helt annet de siste årene. Og så har du denne filmen her, den gjør ikke det. Her går teknologien helt over til det banale og urealistiske og blir mer litt sånn superheltaktiv, så Marvel James Bond plutselig. Det ber filmen veldig preget av, for det, han mister litt seg selv. Tonen i Kingsman er helt ute å kjøre. Han er veldig voldelig, og så plutselig veldig morsomt, og så litt trist, og så litt dramatisk. Jeg minner om jeg sleit litt med å vite hva jeg skulle føle, for jeg lurte på om de kødde de når de mente. Skulle det være trist nå, eller morsomt? Nei, vet ikke. Filmen er også 2 timer og 40 minutter lang. Det er lenge. Det er veldig lenge. Du kjenner det lenge. Det burde vært halvtime kort da. Tempo i filmen også er fryktelig ujevnt. Han begynner heidundrende, og så går han litt ned, og så går han jassen litt opp igjen, og så litt ned. Du vet ikke helt hvor du har han. De har også med en del gjentakelse i veien, som føles litt som påtvunget. Vi gjorde det i veien, så nå må vi gjøre akkurat det samme i denne, bare litt annerledes. Og det hadde også filmen klart seg veldig fint uten. En del av karakterene også i filmen har fryktelig rare motivasjoner. De gjør veldig rare valg, og jeg skjønner ikke helt hvorfor de skal gjøre det. Og det også drar meg litt grann ut av filmen. Action i filmen er til tider veldig underholdende, og til tider så mye over the top at du ikke tror på det. Så han varierer veldig. Folk dør i filmen, det er bra. Så du er ikke helt trygge på, for her kan du faktisk miste en som du bryr deg om. Så det er et viktig element at det er fare på ferde for karakterene. En annen ting som gjør at tonen blir veldig rar, det er at det her henrettes til folk. Altså, helten kan komme til å skyte noen rett i pannen, hvor de hadde sagt i en gammeldags film med «You're not worth it», eller et eller annet sånt som det. Men her bare er det «Stone Cold Killers», og det er veldig rart i forhold til ellers tonen i filmen, for meg i hvert fall. I løpet av en av action-scenene så er det en veldig kul versjon av en gamle slageren «Word Up». Den sa jeg veldig pris på, det var gøy. Det var veldig mye edder og galle her om filmen. Han fortjener ikke bare det, men han fortjener litt fordi at han... Det er masse hjerte i filmen. Jeg ser at de som lager filmen og de som spiller igjen, de koser seg og de synes dette er kjekt. Og de vil så gjerne at dette skal bli bra, men de går i veldig toerfeller til tider. Dette er med å toppe den forrige greiene. Tonen er all over the place, men det er kule action. Han er gøy, men det er alt for mye svagheter og rare ting. Og det verste med filmen er, definitivt tidligere nevnte, at filmen ble mer Marvel enn agentfilm.
Og han hadde blitt så mye kulere også hvis de hadde pumpet opp det der Statesman-greien enda mer superamerikansk. Og hell yeah, av det greiene som de viste i traileren. Den filmen er det jeg mest vil se. Men det er ikke til å stikke under en stol at filmen fremdeles er underholdende. Så liker du de greiene her, likte du en, så liker du nok denne også. Men han er en god del svagere. Så denne gangen så blir det 6 av 10 fra Kenny P. Det er gøy å se han. Så for all del se han, men ikke forvent, like bra seien. Anyway, takk til dere som så på. Tomler ser veldig pris på. Hvis dere liker denne videoen, så hadde det vært enormt bra. Eller så abonner er viktig, og så klikk på den der bjella, så får du beskjed hver gang vi har sending eller kommer en ny video. Eller så sjekk ut vår andre konsept, Showdown, Kinokampen, TV-kampen, TV-tryne, filmkveld, andre anmeldelser. Vi har mye rart her på Skump. Takk for at dere så på. Hejdå! Would you like to know more? Det er den beste kroppen i gjengen. Siden det er mye større flott og karakteristisk. Velkommen til Skål Filmanmeldelse. Han er overbevist at alle sier, jeg elsker Sopranos, men jeg...